Arbeiderpartiet vil at alle elever i grunnskolen skal få et enkelt måltid servert i løpet av skoledagen. I partiets alternative budsjett foreslår de å sette av 256 millioner kroner til skolemat neste år. Skolemat er et viktig tiltak for bedre folkehelse, sier helsepolitisk talsperson Ingvild Kjerkol. Tilbudet skal gjelde elever fra en punktum 10. klasse i 100 kommuner. Det er om lag en fjerdedel av landets kommuner. Skolematordningen er kostbar, men å tidlig etablere gode kostholdsvaner vil lønne seg på sikt, mener Kjerkol. Det vil føre til bedre læring og færre utgifter i helsetjenesten, slår hun fast. I tillegg til skolemat vil Arbeiderpartiet bruke 186 millioner kroner på å gjeninnføre gratis frukt og grønt i ungdomsskolen. Ordningen, som ble innført av de rød-grønne, ble avviklet da regjeringen Solberg overtok i 2013. Les: Matmor sørger for skolemat. Høyre vil prioritere skrive- og lesetrening. Høyre har i flere år uttalt at de ikke ønsker statlig finansiert skolemat til elevene. Skolepolitisk talsperson i Høyre, Kent Gudmundsen, peker på at en rekke kommuner har innført frivillige ordninger som fungerer lokalt. Ap prøver å gjøre dette til en statlig helsesak uten å peke på hvordan man skal løse det lokalt på skolene. Da ender vi igjen opp med en oppgave som lærerne må løse fremfor å prioritere at elevene våre skal lære seg å regne, lese og skrive, sier Gudmundsen. Han mener det viktigste er å satse på lærere og innhold, og ikke mat. Vi vet jo at foreldrene løser dette bra i dag. En rapport fra Forskningsrådet viser at 86% har med seg en sunn matpakke hjemmefra, sier Gudmundsen, og viser til rapporten fra 2011. Les: Magnus spiser gratis varm skolemat. Hver dag legger opp til spleiselag. Arbeiderpartiet har ønsket skolemat lenge. Allerede for 6 år siden sa daværende helseminister Jonas Gahr Støre at man gikk i en retning av å se skolemat. Nå lover partilederen støtte til kommuner som vil innføre skolemat i grunnskolen. Han mener Høyre har misforstått, og at man kan legge til rette for både skolemat og gode lærere. Vi skal innføre dette når vi får muligheten, sa Jonas Gahr Støre til NRK tirsdag morgen. Hvem som skal lage maten, vil ikke Arbeiderpartiet legge seg opp i. Både lærere, frivillige og pensjonister nevnes som potensielle kjøkkenassistenter. Selve menyen skal også avgjøres av de enkelte skolene. Ifølge partilederen kan det være så enkelt som å sette frem brødmat på morgenkvisten. Det vil bli et spleiselag mellom stat, kommune og foreldre, hvor foreldrene må ut med rundt 6 kroner per måltid, anslår helsepolitisk talsperson Ingvild Kjerkol.